Robert har betydet mye, for han har jo fulgt meg opp fra start, lenge før jeg flyttet dit i fosterhjem. Man tilpasser seg utifra forholdene man bor i. Man blir mer selvstendig i tankemåten. Jeg hadde ikke selv krefter nok til å kunne ta han alene, så hadde jeg da en gjeng fra skolen for å passe på meg selv at jeg kunne gjøre det jeg skulle og komme meg vekk. Hvor mange gutter visste ikke? På forhånd så hadde jeg jo avtalt med en av kompisene mine om at jeg skulle komme dit, men så begynte jo da foreldrene å spørre, ja, skal du ikke snart hjem? Barnevernet ble jo brukt som en sånn skremselspropaganda helt fra vi var små. Og når det da kom opp, da måtte jeg bare komme ut derfra, og da gikk det videre til neste kompis. Og etter hvert så hadde jeg jo brukt opp alle sammen, sånn at da hadde jeg ikke noe plass å gå. På den tiden så var jeg jo en vanlig forbruker, holdt jeg på å si, av ungdomsklubben. Det var jo en som jobbet her, så begynte hun å plukke litt opp at det gikk alltid med samme klær. Det begynte å lukte at jeg ikke hadde dusjet, og jeg var alltid sulten når jeg kom hit. Og da tar hun også ifra til Robert, som da var daglig leder på det tidspunktet. Det jeg egentlig tenkte på da når mandagen kom og jeg skulle til barnevernet, så var det om jeg kunne flytte dit som et fosterhjem, om det var mulig. Og da sa han, nei, det er ikke sånn ting fungerer. Til slutt så kom vi frem til at jeg skal flytte inn på en institusjon, og at det blir en midlertidig plassering frem til de finner et fosterhjem som er passelig. De hadde ikke sagt noen ting, men jeg kommer hjem fra skolen og ser at de står parkert på utsiden av institusjonen. Hei, Andreas. Hei. Du, hvis du vil, så kan du bli med oss hjem. Du trenger ikke gå inn dit engang. Vi har fikset det. Det er vanskelig å beskrive det, men per dags dato så er det den beste dagen jeg noen gang har hatt. Det snudde jo ganske fort i forhold til det psykiske. Når man flyttet inn der, så klarte man å se fremover. Og de valgte så opptatt, nå planlegger vi. Hva tenker du nå når du er ferdig med ungdomsskolen? Hva har du lyst til å utdanne deg videre til? Du får følelsen at det er et ekte hjem. Jeg har jo tenkt tanken flere ganger. Hva hadde skjedd hvis han ikke hadde plukket meg opp, eller oppdaget at det var noe? Det var nok forskjellen på å ha en god hverdag og å ha en dårlig hverdag. Så enkelt som det. Ja.